Nyttårs tilgang sperret. Hva sa jeg? Andre klasserom. Vi skal være her i Falken. Kan man få det så helt for deg? Det er ganske. Ingrid er her jo. Hvor har du vært? Ingrid, hvor har du vært? Hæ? Kiropraktor? Jeg jobber som kiropraktor, så bare si det. Jeg trodde du hadde konvertert. Jeg skal ikke gjøre de greiene, jeg orker ikke å fucke meg opp til my back. Det handler jo mer yoga-shit. Så du joiner det shit der inne? Så.
Så nå er din skyld. Black and frog. Snurre fortsatt. Timbe! Timbe! Sara! Hva sier du? Tror du det blir trening i dag, eller? Det blir jo ikke første time, men fagtimen blir jo ikke. Ja. For jeg har ikke noe tysk I fagtimene, selv om vi har engelsk språk. Fordi at læreren sånn, husker du det? Ja. Hæ? Ja, vi skal for at han skal være her. Hva ja, nå? Vi skal live, vi må live rommet og finne et annet sted. Jeg trodde jeg hadde tysk timen nå, jeg. Ja, men det egentlig tysk time. Det rart at franskmenn invaderer tyskerne nå. Nei, det egentlig det franskmenn som burde kapitulere. De løper jo for å kapitulere. Ja, sant det. Husker du vi kødda med den der grunnen til at de folka vi har